President, da kan Freiberg gå, for mitt spørsmål er til utenriksministeren. Den grusomme terroraksjonen på Sri Lanka viser hvor viktig det er å kjempe mot terror. Terrorangrepet mot religiøse samlinger, enten det skjer mot kirka på Sri Lanka eller moskeen på New Zealand, forteller oss hvor viktig det er å kjempe mot den ekstremismen som også har rammet vårt land så hardt. ISIL har påtatt seg skylda for det grusomme angrepet på Sri Lanka. Hjemvendte fremmedkrigere er åpenbart en sikkerhetsutfordring. Derfor må vi sikre at de som har dratt ned for å kjempe for terrororganisasjonen ISIL, stilles til ansvar for sine handlinger. President, i Norge lar vi ikke barna lide for foreldrenes dårlige valg. Derfor må vi ta vare på barn uansett hva foreldrene har gjort. Det har vært veldig ulike signaler fra de ulike regjeringspartiene om hvorvidt vi skal hente uskyldige barn av fremmedkrigere. Derfor er jeg tilfreds med at statsministeren for første gang i går, etter et oppslag i Aftenposten om foreldreløse barn i en flyktningeleir, kom med helt nye signaler om at Norge skal hjelpe foreldreløse barn hjem til Norge. Men mitt spørsmål er som følger. Var det virkelig først i går, etter at Aftenposten skrev saken, at norske myndigheter ble kjent med at det var foreldreløse norske barn i flyktningeleire, eller har dette vært kjent for myndighetene lenge? Utenriksminister Søreide. President, regjeringen har over lang tid jobbet med å skaffe en oversikt over situasjonen for barna som er barn av fremmedkrigere. Og vi har, som representanten også har hørt, søkt etter løsninger for barn. Vi har valgt å prioritere nå de foreldreløse barna, fordi de er de aller mest sårbare. Og det er viktig å understreke, som representanten Huitfeldt også gjør, at voksne mennesker må stå til ansvar for sine handlinger, men de barna som er i leirene har ikke skyld i at de er der, og de er ofre for foreldrenes valg. Det har vært en utfordrende situasjon, derfor så jobber vi sammen med andre nærstående land, blant annet de nordiske. Vi jobber også, har en god og tett dialog med blant annet de internasjonale hjelpeorganisasjonene og humanitære organisasjonene for å se på muligheten for å bidra til praktiske løsninger. Så er det sånn at situasjonen i leirene og i Syria og Irak er jo, som representanten godt vet, også uoversiktlig i den forstand at det ikke finnes fra norske myndigheters side en endelig liste eller oversikt over hvor mange som har reist ut, hvor mange som har mistet livet, hvor mange som er igjen, eventuelt hvor mange barn de har fått. Og årsaken til det er jo nok så åpenbar. Det meldes jo ikke fra om at man får barn til for eksempel norske folkeregister eller norske myndigheter. Og det er også en av årsakene til at vi og alle andre land har brukt og bruker tid på å kartlegge situasjonen best mulig. I går tok besteforeldrene som er omtalt i artikkelen kontakt med UD. Det er vi veldig glad for. Og vi oppfordrer jo andre også som mener at de er i samme situasjon, at de kan ha barnebarn eller andre slektinger som er foreldreløse i Syria og Irak til å ta kontakt. Og vi kommer nå til å følge opp den kontakten med besteforeldrene og eventuelt andre som tar kontakt. Huitfeldt. President, regjeringen har jo møtt veldig sterk kritikk fra regjeringspartiene i Stortinget, også fra medlemmer av regjeringen, når det gjelder denne saken. Men mitt spørsmål er om det er slik, og det stilte jeg innledningsvis, fikk jeg egentlig ikke svar på. Var det først i går, etter at Aftenposten skrev saken om de foreldreløse barna, at norske myndigheter ble kjent med det? Eller har disse barna vært kjent for norske myndigheter lenge? Utenriksminister Eriksen Søreide. Ja, president, for utenriksdepartementet så var det første gang vi hørte om disse barna da de ble omtalt. Men jeg gjentar, som jeg har gjort tidligere også, at det er stor usikkerhet knyttet til både tall og verifikasjon av dette. Og derfor så har det også vært veldig viktig for utenriksdepartementet i samråd med andre departementer også, og bidra til at de løsningene vi må finne for å kunne hente foreldreløse barn ut, de dreier seg også om en verifisering av identitet. Vi kan ikke risikere at vi tar ut barn som ikke er norske statsborgere.
Vi kan heller ikke risikere situasjoner hvor vi har foreldre som er i live, men at barna da tas ut. Det har vi ingen rettigheter til. Vi har ikke jurisdiksjon til å gjøre det. Og nettopp derfor så er det også så viktig at dette arbeidet fortsetter med full styrke. Men jeg vil understreke, som jeg har gjort før, dette er komplekst arbeid, og det er derfor vi har stor oppmerksomhet om det. Huitfeldt. Tror vi alle er oppmerksom på at dette er komplekst, og at vi må også få identiteten til de som da eventuelt kommer til Norge. Det statsministeren gjør er at hun skiller veldig klart mot det som er foreldreløse barn og andre barn, som er også uskyldige. Og det er klart at man kan jo ikke hente i et annet land barna fra foreldrene mot deres vilje. Men er utenriksministeren enig i statsministeren at det er kun de foreldreløse barna vi skal hjelpe til Norge, eller gjelder dette alle barna som har havnet i en veldig, veldig vanskelig situasjon? Utenriksminister, så vil det. President, vår veldig klare prioritering er de foreldreløse barna, fordi de er i en veldig sårbar og vanskelig situasjon, der de er i en leir uten omsorgspersoner. Som et av flere akuttiltak har vi også nå styrka overføringen til Røde Kors, sånn at de kan gi bedre helsehjelp i leirene, som også er et viktig bidrag i denne sammenheng. Så er det, som jeg var inne på i et tidligere svar, sånn at dersom barn har foreldre som de er sammen med eller som er i livet, så er det også mulig å hente disse barna, men da krever det foreldrenes samtykke. Og det er vi da avhengig av, fordi vi har ingen myndighet til å ta barn fra foreldre dersom de ikke ønsker det. Og dersom det skulle være sånn at foreldre for eksempel ønsker at et norsk barn skal komme til Norge for å få helsehjelp, så vil det være mulig dersom man da samtykker til det fra foreldrens side.